siste post på programmet for Lutherfestdagene. Så nå går vi inn for landing på det som har virkelig vært en fest. Vi har hatt folkelig frodighet og faglig fordypning. Og denne dagen har vi vært vært oppe i universitetsaulaen og snakket om hvorvidt reformasjonen er en forutsetning for demokrati og velferd. En spennende dag. Og nå er dette i dag et folkemøte, og det vil si at vi skal «We need to remind all the participants that you have to avoid Canaan's language. You know, this is, the people here are of the people, you know, I mean». Så dette er et folkemøte, så vi vil gjerne skjønne hva dere sier. Så skal jeg si at dette, hele denne dagen er et samarbeid mellom NLA Høgskolen, Universitetet i Bergen. Så har vi et tett samarbeid med Mellomkirkelig råd, SMM, som er Samarbeid, menighet og misjon, og Himalpartner. Så det har vært et veldig morsomt samarbeid for alle parter. Så nå gleder vi oss til det som skal skje her i kveld. Og da har vi fått en god venn og en meget dyktig journalist fra Bergens Tidende som har tatt på seg dette oppdraget med å lede samtalen. Asbjørn Kristoffersen, takk. Lykke til. Dette ante jeg ikke. Det sa statsministeren nå fikk høre om den forskningen som viser at misjonærer er demokratiets sendebud. Jeg hadde ingen aning jeg heller, og det er kanskje sånn de fleste av oss. Denne siden ved misjonsvirksomhet, den visste vi ikke noen ting om. Det som vi kan få oppleve i kveld, det er å få en introduksjon til den problemstillingen, til at vi kan skjønne nok et aspekt ved misjon som kanskje ikke har vært oppmerksom på før. Og vi skal også knytte an til arven etter Martin Luther, som også for mange av oss er blitt et nok så fjernt begrep, men som tross alt er mer en del av barnelærdommen vår. Vi starter med et innlegg av professor i kirke- og teologihistorie, Oddvar Johan Jensen. Han skal snakke om sant og usant om arven etter Martin Luther. Vær så god. Takk for det. Oppgaven er jo både artig, og den er spennende, og den er strengt tatt kanskje også umulig. Grunnen til det siste, det er noe som de arme stakkars Lutherforskere etter hvert blir kjent med. Jeg skal forsøke å gi en folkelig fremstilling av hvor håpløst vanskelig dette her er. Det er jo slik at når vi i dag skal finne tilbake til Luther, altså rekonstruerte bilder av hvem han var, vi kan jo ikke spasere tilbake sin tid, men vi kan bruke kilder til å danne oss et bilde av hvem var denne mannen, hva sto han egentlig for, hva består i utgangspunktet arven etter han i for noe. Og hva møter da en stakkars ung Lutherforsker som har masse appetitt på dette her og stuper inn i denne verden? Jo, det første man møter, det er jo den kritiske utgaven av Luthers verker. Denne utgaven av Luthers verker, den som nå liksom er standarden før en ny en kommer til om et par hundre år eller noe sånt, det er den såkalte Weimar-utgaven. Den ble påbegynt ved 400-årsjubileet for Luthers fødsel, altså i 1883, og den ble avsluttet ufullført ved Lutherjubileet 500 år for hans fødsel i 1983. Og volumet på dette som ble produsert i løpet av disse 100 årene er på ca. 60 000 sider. Så kan dere begynne å regne dere til. Men det er bare en del av problemet. Problemet er jo at Luther er sånn som vi kanskje kjenner han. Han er impulsiv. Han er veldig kontekstuell. Han er i den situasjonen og reagerer på den situasjonen sånn som han er.
Og det betyr at for å kunne lese disse sidene, så må man også liksom ta han på temperamentet, ta han på situasjonen. Man kan ikke bare plukke ut sitater og så samle de og riste de sammen, og så har man liksom Lutherbildet. Det er metoden for å skape akkurat de bilder av Luther man ønsker. Og den metoden har vært flittig brukt opp gjennom århundrene, og derfor så har vi ikke ett bilde av Luther, vi har en hel haug. Det er nesten sånn at hver mann har sin Luther. På toppen av dette så er det ett problem til. Og det er jo at fyren hadde jo en vanvittig utvikling fra han startet som augustiner munk og til han var en moden reformator. Da skjedde det jo en del ting, så du kan liksom ikke gå ut ifra at han er på det samme punktet i utviklingen sin, som var betydelig, hvor man nå enn dukker ned. Så man må liksom kjenne livsløpet han, så man må kjenne situasjonen, og man må kunne sortere i denne enorme mengden på tekster. Og hva gjør man da? Ivar Asheim, en av de fremste Lutherforskerne vi har hatt, jeg snakket litt med han når jeg fikk stipend og skulle studere Luther, og så spurte han om dette her, hvordan i verden skal man ta seg frem i dette her. Jeg kom jo fra dogmatikken under Leif Aal sin lærestol, og fikk ikke dette her til. Og da sa Asheim til meg at for det første så er det sånn at i Norge så tror alle at de har Luther i sitt hjerte, at de bare kan øse direkte derfra. For det andre så er det jo sånn at litterært sett så er disse kildene sånn at du kan ikke gå ut fra faste begreper, sånn at hvis du liksom starter med et begrep som for eksempel helliggjørelse eller rettferdiggjørelse, så betyr dette begrepet det samme hvor henne du møter på det. Det er i grunn av akkurat som å lese Det nye testamentet, det går ikke der heller. Så du må på en måte ikke bare finne ut hvor du er her og hva type kilder du har, men du må følge tankegangen og temperamentet og alt dette her for å ha en noenlunde sikker tilgang til mannen og hva han faktisk har tenkt. Og så må du ta god høyde for at han ikke alltid tenkte helt konsekvent heller. Så det er utgangspunktet. Og da skjønner vi at når han blir brukt, og særlig i den perioden etter hans død, da var jo prosessen allerede i gang, hvor så å si hver mann samlet sin bunke med Luther-sitater, og noen påtok seg å være de autoriserte sådanne. Da var inngangen til dette her at Luther var den store lærefader. Og da plukket man ut gode sitater som sa akkurat det man ønsket å finne i forhold til de lærespørsmål som man allerede i forkant visste godt svaret på. Et av de fantastiske historiene så henseende, det er jo de store debattene opp gjennom flere hundre år om Luthers embetssyn. Da er det jo sitatene som hvor det alminnelige prestedømmet kommer opp, som noen har vært veldig glad i. Og så er det andre som sier at man ikke skal preke med mindre man er rettelig kalt. Det står jo til og med i Confessio Augustana, men Luther mener det samme en rekke andre steder også. Og så samlet man sitater i to forskjellige bunker, og så slo man hverandre i hodet med disse. Men ingen kom på den tanken at Luther faktisk hadde sagt begge deler. Og da måtte han jo mene noe som omfattet begge deler. Det var jo en helt annen type jobb, sant? Og det gjelder ikke bare dette området, det gjelder en rekke forskjellige områder hvor vi står ovenfor akkurat det samme. Og så er det et tilleggsproblem som jeg også er nødt til å nevne, og det er jo at når man, ikke bare i Norge, men oppover gjennom hele den lutherske historien, har hatt en tendens til å ha Luther i sitt hjerte og dermed kunne sitere direkte, så er det jo en del gode Luther-sitater som er blitt til underveis. Dere kjenner jo sikkert til dette med Luther som kastet, var veldig sånn fysisk, og djevel var også fysisk. Så Luther han kastet blekkhuset etter djevel, og man kan jo fortsatt se dette blekkmerket på kirkedøren, det er på kirkedøren på veggen i Wartburg, der han satt og jobbet. Problemet er jo at når man har gått nøyere etter, så dukker dette opp første gangen 10 år etter Luthers død. Og sannsynligvis er det basert på et sted hvor han sier at han skal fordrive djevel med blekk. Men brekk brukte man ikke til kaste, det brukte man jo til skrive. Så det er jo en helt annen historie bak det. Men sånn kan altså et sånt sitat forvandle seg til å bli en helt annen historie. Altså ikke historien om han som skrev og fordrev djevelen med Guds ord, men han som kastet blekkhus etter denne djevelen. Et annet, enda mer fantastisk sitat er jo
dette her med epletreet. Og det, jeg ser jo til min forundring at det spiller en ganske stor rolle i Lutherjubileet, hvor man skal plante disse Lutherbuskene rundt omkring i Wittenberg. Problemet med det, sitatet er jo flott, altså at dersom han visste at han skulle dø neste dag, så ville han likevel i dag plante det treet som han da hadde planlagt. Sant? Dere kjenner sikkert sitatet. Problemet med det, det er at når man først begynner å grave og finne ut hvor tid sa Luther dette, så finner man jo ikke det. Og så må man jo begynne med sporene og forsøke å spore det bakover. Og det beste som jeg kjenner til, som har vært gjort på denne oppsporingen, det er at man kommer tilbake sånn mot slutten av 2. verdenskrig. Så det er en ganske ny Luther-historie, men det viser liksom kraften i dette her. Og det avdekker jo dette som er så å si problemet med Luther, at han i sin tid ble så stor og så voldsom og spilte en sånn rolle, at enten så ble han liksom det ultra fientlige man kunne tenke seg, gjerne identifisert med djevelen selv, eller så nådde han guddommelig rang, og de som da var på parti med han måtte jo da være enige med han, og når ikke man var enig med han, så ordnet man det sånn at man likevel var enig. Det er liksom dynamikken i dette. Og dette er jo klart at det er en utfordring for oss, og som vi ser i mange sammenhenger når vi da skal tilbake til Luther. Siden Hauge skal stå sentralt, så skal jeg avslutte med litt av linjen på et veldig sentralt punkt. For vi tror jo at i hvert fall når det gjelder rettferdiggjørelseslæren, så kan vi Luther. Da vet vi hva han sto for. Sant? Da blir man erklært for å være rettferdig, og når man er blitt rettferdig av nåde alene, så er neste trinn at man også skal følge opp med det livet som hører denne rettferdighet til, helliggjørelsen og gjøre gode gjerninger. Jeg sier det med en gang, det er helt feil. Kortfortellingen på dette her, det er jo at hvis dere vil lese et av de sentrale skriftene som Luther skrev om et kristenmenneskes frihet, og bare starte der og streke under alle stedene hvor han snakker om erfaring og følelser og opplevelser og alt mulig sånn, altså en rekke sånne begreper som hører inn til det, så må dere streke under hele veien. Altså, dette skriftet er peppret med sånne begreper som knytter tilbake oss igjen til middelalderen, og der ligger altså den tilnærming til det religiøse hos Luther. Og der er vi 1520, sant? Så reformasjonen er på en måte ganske moden. Det ligger på linje fra den tyske mystikk gjennom Luther, som blir også tatt vare på gjennom ortodoksien, og som er den arven som Hauge tar ut når han så å si skaffer seg sin profetiske identitet, altså tolkningen av den opplevelsen som han hadde, og som gjorde at han ikke bare så seg selv som en som hadde den myndighet som lå til det alminnelige prestedømme. Nei, han sidestilte seg endog med den salige Paulus på vei til Damaskus. Han var kalt direkte av Gud til et guddommelig oppdrag. Noe av det samme ser vi faktisk også hos Luther. Og hvis vi skal forsøke utifra dette møtet med Luther i denne tidlige tiden å plassere hans forståelse av dette med rettferdiggjørelse og helliggjørelse, så er konklusjonen snarere det at det er to sider av samme sak som er vevd sammen, og ikke to adskilte ting som følger etter hverandre, heller ikke i logisk forstand. De hører helt tett sammen, og det er to sider av samme sak. Og det gjør jo at det er jo en del katolikker som får vann på møllen, for da er man jo ganske nært noe av dette med den effektive og virksomme rettferdiggjørelseslæren som står så sentralt i det meste av katolsk teologi. Jeg skal ikke dra dette veldig langt ut, men i Galaterbrevsforelesningene noen år senere, altså fra 1531, så finner vi noen uttrykk som er ganske spennende. Der snakker han om den konkrete tro. Og så har han et annet begrep som står for det samme, og det kaller han for da den inkarnerte tro. Og motbegrepene mellom den konkrete og inkarnerte, det er den abstrakte og absolutte. Og hvis vi ser dette her sånn sammen, så må vi jo sitte igjen med et inntrykk ut av at faktisk er det selve inkarnasjonen, det at troen blir til, at troen griper Kristus, som er den grunnlagede hendelse. Altså at livet blir til i det ånden skaper tro, som gir troen sitt innhold, som er Kristus.
Og så kan man foreta en absolutering av Kristus. Det vil si at man ser ikke den virkeligheten som er rundt, men man ser bare Kristus. Men det er altså en absolutering, en abstraksjon av det som er sakens realitet. Og grunnbegrepene i Luthers tenkning er da liv og død, og hvor rettferdiggjørelse, altså som noe juridisk, som tar vekk all synden og tilgivelse, til, det er noe som kommer til i det vi abstraherer oss ifra det som er det konkrete, at det er begynt noe nytt som står i strid med det gamle. Godt nytestamentlig, spør du meg. Så blir det jo ryddet i dette. Den historien skal jeg la ligge, den har ikke jeg tid til. Men det interessante er at når alle disse sitatsamlingene kom, som la dette ordentlig på plass, så forsvant jo denne intensiteten. Men så er det en kar som ikke likte helt de lutherbildene han møtte. Og hvem var det? Jo, det var Hans Nissen Hauges læremester, Philip Jakob Spener. Og hva gjorde Spener? Jo, Spener ble den første virkelig lutherforsker, for det han gjorde, det var at han hoppet ut av denne sitattradisjonen, og så begynte han å lese lutherskrifter i original. Og da fant han jo noe helt annet. Og det aller viktigste han fant, og som på en måte ble bærebjelken i det videre arbeidet hans, og som passer som hånd i hanske langt på vei med pietismens grunnleggende interesse i det nye liv, det fant han i Luthers fortale til Romerbrevet. Der står det at troen er en levende og virksom ting, og så står det at dersom ikke troen da gjør gjerninger, da er det en død tro, da er det ingen tro. Gå hjem og les. Takk. Så har vi fått et innblikk i hvor vanskelig det er å være lutheraner, eller hvor mange måter Luther kan brukes og misbrukes på. Det er en del av vår felles arv gjennom den evangelisk-lutherske kirka. Men det er også sånn at det er en arv som vi fortjener å bli tatt fram igjen, og som heldigvis blir tatt fram igjen ved dette jubileet. Nå skal vi gå over til noe annet, til de metodene som misjonærer, protestantiske misjonærer, brukte for å nå fram med evangeliet, og det er disse metodene som er hovedsaken i det forskningsarbeidet som Robert Woodbury har laget. Og han har brukt veldig lang tid på dette. Han har en fantastisk datasamling. Jeg spurte han hvorfor han hadde begynt på dette i det hele tatt, og sa han at det var dette, noen som påpekte dette sammenfallet mellom hvordan demokratiet hadde utviklet seg og hvilken styrke det hadde i tidligere engelske kolonier og i land der protestantene hadde hatt misjonærer. Det er en sammenfall av grunner til dette, og det er et spørsmål hvorfor ikke noen har sett dette før. Det er i akademiske sirkler så er det vanskelig å knytte religion opp til slike ting. Dette har Robert Woodbury gjort, og han vil nå ta ordet. Han har skrevet to avhandlinger som jeg har kikket litt på. Den ene avhandlingen, det er de misjonsrøttene til det liberale demokratiet. Det andre det er om misjonærer, økonomisk utvikling i de landene der misjonærene har virket. Det er veldig spennende. Det er slik at når statsministeren sier at hun ikke ante det, så er det sånn at de setter fast kanskje i en forestilling om at misjonærer har vært kulturimperialister og tjent kolonialismen, men de har også åpnet for noe som Robert Woodbury vil fortelle om. Vær så god. Very good. For a long time, economists and other social scientists have been concerned or thought a lot about
why does some countries end up being wealthier than others? And why do some areas of countries end up being wealthier than others? And looking for the roots of long-term economic development, not just like short-term, but like, why does Scandinavia end up being wealthy? Why does Northwest Europe end up being wealthy? Why does North America end up being wealthy relative to other places? Because they weren't always wealthy. They weren't always the most wealthy places in the world. But now they are. And they have a lot of other things, good institutions often, low corruption, democracy, high education, various other types of things that people tend to think of as being good. Where does all that come from? So there's a lot of debate. People have different theories. and people look at history, and they also do statistical analysis and try and find how to test causes. So when I look at this, I'm not the only person who looks at causes of long-term development, but most other people haven't looked at the impact of religion, at least in an empirical way. And I look at that. So I try and compare, use both comparative historical analysis, doing history in lots of countries and seeing the patterns that develop, but also statistical analysis, not only looking between countries, but also within countries and over time. If we look at long-term development, there seems to be an association, at least presently, with Protestantism and development. Now, it may not be through a mechanism that Weber would recognize, but I think it's probably some different mechanisms. But certainly, Northwest Europe is more economically developed and more stably economic developed than other places. If we look at the settler colonies, the colonies where Europeans went from Europe, the U.S., Canada, Australia, and New Zealand have, on average, been more economically developed than Chile, Argentina, Uruguay, and Costa Rica, which are Catholic settler colonies. And one thing we also notice is that where Protestants went in terms of settlement wasn't necessarily the land that was considered the best at the time. The reason the British settled in North America is because the Catholics, Spanish, and Portuguese didn't take that land. The reason they went to Australia is because nobody else went there. Okay, these were considered the bad land, the land that nobody wanted because they didn't have good resources. But now they're the wealthiest places. And when we come to the border of Mexico, which was colonized very early because it was really good land, really valuable land, it's much poorer than the United States. So why is that? If we look at the fall of the Iron Curtain in terms of which countries have done better economically, we also see a pattern. Now there's also Catholic and Protestant countries have tended to do a little bit better than Orthodox and Muslim countries. The difficulty with any time you're looking at a small set of countries and you say, oh, religion somehow had this effect, people can have lots of other theories about why it is that is not religion. It's something else. So what I use is I use the missionary movement sort of like a natural experiment. Okay? So if the things that cause economic development also caused where Protestantism went and survived in Europe, let's say. So it's not religion, it's this other thing that caused Protestantism to go there that also later on caused economic development. That probably didn't influence where missionaries went, because missionaries were not scanning the globe looking to which place would grow the most economically. They were trying to convert people from every language, tribe, people, and nation. So they're trying to go to lots of different places wherever they could. So it probably was a different mechanism that led to the spread of Protestantism in Europe and the spread of Protestant missionaries. So how do we measure the effect of missionaries? I tried to locate the longitude of every Protestant mission station from the 1820s through the 1920s, and then figured out what was at each station, so then I know what they were doing at what time. Similarly with Catholics, I reconstructed the borders of every Catholic ecclesiastical jurisdiction. And then using papal degrees have brought that back to 1500. So then when I have Catholic data, I can attach it to the proper location. And so then I overlap that data with other modern data. This is a diocese in Mexico, hence it's in Spanish, because the data is in 13 languages. And then those are all the populated places and churches and urban areas. And so we link it with historical data with current data.
Now, part of the problem is, let's say, I would say missionaries caused economic development. Well, there's a problem. Why did missionaries go here and not there? Maybe the reason that brought Protestant missionaries here actually promotes economic development. So think of it this way. It's easy to get to a harbor. It's easy to get to the coast. It's easy to go up a river that is navigable. It is easy to go along trade routes. Okay? So maybe where missionaries went were also places that had advantages economically. Possibly. Okay? So what I did was I divided the world up into a lot of very small boxes. And I know where each mission station is. So I know if it's in this box or that box. Okay? And then I know tons of information about other things in those boxes. So the soil quality, the distance from the coast, the rainfall, the temperature, all kinds of things. And I use that to try and estimate what caused missionaries to go to particular places and then remove that effect. Now, there's other ways I try and get at causation too, but we'll talk about those later. So here's a very brief version of my argument. Those of you who heard my talk on democracy, some of this overlaps. Protestant missionaries and revivalist Protestants in general wanted people to be able to read the Bible in their own language, which meant several things. It meant if there was no written language, they very quickly created one all around the world. So the vast majority of the languages of the world were written down first by missionaries, Christian missionaries. It also meant that everyone had to be able to read because they have to read the Bible. And that includes poor people and women. Now, most societies, for example, in Asia and North Africa, had some form of elite education, but that was for wealthy men and higher church officials. But for Protestants, that wasn't good enough. Everyone had to be able to read the Bible, which meant poor people and women, which meant they had to develop new techniques for education, for mass education, that were not based on tutors, and which were in the vernacular. They were in the local language, not in a foreign language, not in our archaic version of the language. So in Europe, they were not in Latin. It was in Norwegian or English. In China, it was not in Wanli. It was in spoken Chinese, etc. It also required that people have access to books. Now, Protestants did not invent printing. Printing existed before Protestants. But they transformed it into a mass technology, and they spread it around the world. Why does printing matter? Well, one thing, it gives you scientific information, technical information that you can read. Ordinary people had access to that and made mass education possible. They also created nonviolent social movement organizations for transforming society, reforming society, and for spreading religious movements. Those also could be used for other types of organization and for fighting corruption and fighting to reform society. They're also involved in colonial reform movements. And those dispersed elite power to a broader group of people and had economic and political consequences. Now, there's some complexity. Anytime we're talking about a large group of people, there's a lot of diversity and there's a lot of things. So if we talk about Protestantism, we can find Protestants who did good things and Protestants who do bad things. Just like any religion, Protestantism does not make people not selfish. There were lots of Protestant slave owners, okay? That didn't help the slaves, believe me. Okay? Same thing with missionaries. It's a huge group of movement, of people. We can find examples of almost anything, good or bad. If you look hard enough, you will find it. Okay? Now, but which story represents missionaries as a whole? Do we make them all saints? Do we make them all evil who just go around destroying other cultures? We can find stories that fit that. But what's the average effect? We can't tell all the stories. Well, that's what we get at statistically. Statistics gives you the average effect. If the main things they did were just bad and terrible for the society, we would expect where there were more of them, where they worked for a longer time, and where they had freedom to do whatever they want, conditions would be much worse. Okay? That's what we would expect if that's the main thing they did, which is sort of the stereotype. And when we'll look at this, we'll find that actually the reverse is true. Where there were more of them, where they worked longer, and where they were freer to do what they want, conditions are a lot better on all kinds of outcomes. Now,
It also doesn't mean that missionaries were not racist. Some of them were. It doesn't mean there's not change over time. There is. They are shaped by their education. When we look at things like racism, in the 19th century, older, less educated missionaries were less racist on average than younger, more educated missionaries. Why? Because in university they were taught scientific racism. They were told black people were not able to have abstract thought. They were influenced by their educations. Okay? So if we want to find the most racist things, we get really educated missionaries from the late 19th century and we will find really racist things that they said. Okay? But they were shaped by it, and missionaries were on the egalitarian fringe of their day, and they were criticized for it. I can show you tons of quotes where they're being criticized for thinking too highly of non-whites. So, missionaries and education. Missionaries did education, as I said before, partially because they wanted people to read the Bible. But also, it gave something that attracted people to them. You provide education, they come to your school, they're exposed to your message. And in the 19th century, and certainly into the beginning of the early 20th century, Protestant missionaries tended to think that science grew out of Protestantism. So they didn't think teaching people science was a bad thing. They thought of it like pre-evangelism. Okay? We're getting rid of superstition so that we're opening the way for them to become Protestant. So they were not afraid of teaching science. They did it all around the world. They also were involved in practical education, teaching skills like carpentry and masonry and scientific farming. And they were the first people to do that all around the world, also in the West. They also taught concepts like private property. They didn't want white settlers taking away the land of the people that they were trying to convert and making them mad. So they taught concepts like private property. For example, among the Tswana in southern Africa, missionaries actually introduced a currency before they had the Tswana had contact with other white settlers, because they wanted them to learn how to deal with money so they wouldn't get ripped off when the other white people came. They introduced new crops, cocoa in Ghana, cotton in Uganda, pears and apples in China, all kinds of things. They spread crops and animals all around the world, which had economic consequences. So it's partially through education, partially through the things that they taught. So what's the statistical evidence? I know some of you are not trained in statistics. I'll try and explain this simply. And then I'll also show you some maps that'll make it easier to understand. Okay, these are missionary stations in 1839. This is education in 1870 for the countries that we have. We can see that there's a positive effect. The more missionary stations you had, the more education. Okay? But maybe they're just going to places that are more educated anyways, right? You know, they're going to places and they're not causing it. But, so look, here we look at, if we have mission stations in 1881, in countries where there were no mission stations in 1870, there's a negative coefficient, which means, so they're going to places on average that have less education before they arrive. Okay? Then we're looking at mission stations in countries that had no missionaries before 1870, and looking at education now, and boink, it's positive again, wow. Okay? And then we're looking at missionaries who came after 1900, and we're looking, negative. So what this is telling you is that on average, Protestant missionaries are going to places that had less education before they arrived, and after they arrive, lo and behold, those same places have more education. Okay? There's a change. Unless they're consistently predicting the future, they're causing it. Okay? Here's a natural experiment. The Germans colonized a place that is called Togo. In World War I, the British and the French took it away from them. So, this was the German Togoland. The British got this part. The French got this part. This is now the country of Togo. This is now the country of Ghana. Okay? Now, the French didn't like missionaries. They're anti-clerical. They especially didn't like Protestant missionaries and non-French missionaries. So they tended to try and keep them out of their territories. The British, at this point, allowed missionaries, but they didn't want them to work with Muslims. So in Nigeria and Ghana and other places like that, they made a line across the country, and they wouldn't let missionaries go north of that line. Okay? And lo and behold, we find that education rates are a lot lower in the north than in the south in both countries. Okay? And in Kenya, it's the reverse, because the missionaries were on the coast, the missionaries were in the interior, education is lower on the coast. Well,
So, but a lot of people think, oh, the British, they're the ones who did education, right? Well, first of all, they were forced to through missionary pressure, but we can also do a natural experiment. If British colonialism is the factor, we should expect, if we're just looking at this border here, between this was a German colony, then the British got this, the French got this, so we'll follow this border. If it's the British that matter, we should see a difference in education all along the border, right? If it's the missionaries that matter, we should only see the difference in the South where Protestant missionaries are allowed. There's a few Catholics who are allowed here because they got kicked out by the French and the British let them move there. But, so we compare across the border here and we compare across the border here. And what do we find? Right at the border in the South, this is Ghana. We're coming along to the border, to the border, to the border, boink. Education goes down. To the border, to the border, to the border, to the border, boink. Education goes down. Okay, right at the border, tink. In this country that used to be controlled by the Germans until, and it's the same ethnic group, until World War I. But in the North, it's a flat line. There's no difference. It's lower everywhere on both sides of the border. So that suggests it's missionaries, not British colonialism. If we look at a place like India, where's the highest literacy, the highest female literacy in particular? Kerala, Nagaland, Goa, Mizoram. Those are not the center of colonial power. They're not the center of political power. They're not the center of trade. They're not the center of anything except for Christianity in India. These people are almost all Baptists. These people have a high proportion of Catholics and Protestants. They're mostly Catholics. Well, not mostly, but there's large Catholic population. So these are the centers of Christianity in India. They're also the centers of literacy in India. These people had no written language before the 1890s. They were hunter-gatherer people. Now they're among the most literate people in India. Now, if we want to look at health, we find the same pattern. This is infant mortality. Look at these places. The best infant mortality, second best, third, fourth, fifth, sixth. These places, they're in the mountains, in the, you know, they're crazy. It's crazy. Similar with printing, mass printing. We think that if you know how to print, that'll be a valuable technology, and of course, you will do it. That's wrong. Printing was developed in China more than 800 years before Europe. It was not copied by their neighbors unless they were Mahayana Buddhist neighbors. So Tibet, Mongolia, Korea, Japan, Vietnam. I'll be brief on this, but you don't get printing by Muslims, by Hindus, or by Theravada Buddhists, with one exception, until Protestant missionaries arrive and start to print tens of thousands of texts in the local language and trying to convert people with it. So it spreads mass printing. They're also crucial to nonviolent social movement organizations. I'll be short on this because I talked about this more earlier. And they were crucial to most colonial reform movements. But I talked about this morning as well, so I will skip over it unless you have questions. So, because they spread these voluntary organizations, these organizations that allow people to organize and pressure the government, and they spread newspapers, which then people could use to critique the government, it's likely to have an effect on the rule of law, where you'd have lower corruption, higher rule of law. And we notice here that where you have more missionaries, you have lower corruption, you have greater rule of law, you have greater government efficiency. Okay? Better economic institutions. How does that influence economic development? I'll show you it in a couple ways. Here again, we're looking at economic development in 1870. We're controlling for economic development in 1820. Okay? So this is mathematically, it's like making all the countries have an equal level of economic development in 1920. Then we're adding mission stations in 1839. And we notice by 1870, for each additional mission station you had, on average you have $246.64 more GDP per capita. That's a lot. These are current dollars. Those are not 19th century dollars. But still, that's huge. Okay? So, well, maybe they really were lucky and they predicted places that were really good.
Okay, let's see if they can do it again. So we'll take the country we control for GDP in 1870. That was what we were predicting before. And we're going to predict GDP in 1913. But we're controlling for this. We're equalizing GDP mathematically in 1870. We add a mission station. Boink! Oh, they're making $141 more per capita by 1913 per mission station. That's pretty big. Okay, well, why don't we add some mission stations later in 1903? Boink! Oh, they're making $83 more. But Catholic mission stations are not having that effect. It's negative, actually. So Catholics were not very good. If it's just predicting where it's going to develop, they just weren't very good at predicting, and Protestants somehow were. Well, if that's what's going on, we would expect the mission stations that are closer to 1913 to be better at predicting what the economy is going to be in 1913. So this should be bigger. But it's not. It's smaller. If they're causing it, that's what we would expect. They have more time to influence this than these stations do. And that's what we find. Okay? Now, if we look later on, we see a change, in Catholic missions. As Catholics start to copy what Protestants are doing, do mass education, printing, etc., fight colonial forms, we find that, they're starting to have a positive effect on the economy as well. Okay? So that statistics may not make a lot of sense to some of you. For some of you, it will make a lot of sense. So let's look at a natural experiment, northern and southern Nigeria. So the British didn't like missionaries working with Muslims, so they made a couple lines. This is the first one. There's another one further up. And they wouldn't let missionaries go north of that line. One thing that's really nice about this line is that it's straight. Nothing in nature is straight. Another thing that's nice about this line is it cuts three ethnic groups in half. Okay, so this is the same ethnic group on either side of this line. So what you do is you take surveys of people on the 10 kilometers north of that line and surveys of people on the 10 kilometers south of that line, and you compare them. And lo and behold, we find statistical significance in education, health, durable goods, housing quality, occupation, and income on either side of that line. Thank you. Here's another way. Another way is to look at the spread of missionaries that are caused by droughts and floods. I have 1 minute, so I'll just go really quickly. We're dealing with admitted causes. So for those of you who are economists, you'll understand this. This is instrumenting based on droughts and floods. Okay? So the idea is droughts and floods don't help your economy. These are done by some Chinese scholars that tried to check my research. Missionaries were not allowed in China before 1820. If you had a drought and a flood, it's associated with bad economic outcomes now. Missionaries were kicked out of China in 1949. If you had a drought and flood after 1949, it hurts your economy now. Okay? However, if we predict the change in missionaries based on droughts and floods in the late 19th century, we see a positive effect of missions on economic development. And we see the same thing in the early 20th century. So unless you can think of some reason why droughts and floods hurt you before missionaries are allowed and hurt you after missionaries are allowed, but help you during the period when missionaries are allowed, then you've proven that missionaries caused the economic development that was strong enough to go through 50 years of communism. Okay? Pretty good. Now, how much is this? Okay, Protestant missions works. Government aid doesn't. And it's causing about 14% of GDP. 14%, that's pretty big, with one measure of Protestant missionary influence. Okay? Similar with democracy, I talked about this morning. Missions has this huge effect on political democracy, removes most of the other things that people have been writing about for a long time. So what we can see is that Protestant missions has had a profound influence on societies around the world. Where missionaries had greater influence, more per capita, longer periods of time, more free to do what they wanted, you have higher literacy, higher educational enrollment, more book publishing, larger newspaper circulation, more voluntary association membership, greater economic development, lower infant mortality, longer life expectancy, lower corruption, and a higher political democracy. Dere er kanskje like imponert som jeg ble.
Det er helt fantastisk for en datamengde han har samlet inn. Jeg vet ikke om du har merket til, for eksempel sånn at det var en av de variablene han hadde, det var gjennomsnittstemperaturen for den varmeste måneden, og så videre, sant? Det er opp og ned og der, ned og frem og der, opp og omtrent alle variablene kan tenke seg. Jeg har sagt litt om statsministeren, altså det som hun ble fortalt om dette her, så uttrykte jeg en viss bekymring for at en sånn tanke skulle føre til at folk som er av evangelisk, luthersk tro skulle liksom begynne å innbilde seg at de var noe bedre enn alle andre. Og det som jeg bare understreker, det er at det som også sånn som kommer frem under hele denne representasjonen, at det er ikke misjonærene rester ikke ut for å bringe folk demokratiet. Det rester ut for at de skulle vinne sjeler. Det er metodene de brukte for å vinne sjeler som er så overbevisende. Og de metodene, de er det all grunn til også, til å tilse at dette var noe som ga resultat langt utover over det primære oppdraget at å vinne sjeler for Gud. Men så er det sånn at disse metodene, de har jo også har hatt en viss innflytelse på utviklingen av det norske samfunnet, som selv om det tok flere hundre år før det ble gjennomslag for den tankegangen som Hans Nielsen Hauge stod for, så er det også det har vært med både på å prege misjon, og det har vært med å prege det norske samfunnet. Nå skal vi høre et innlegg av Magnus Pellen, som er professor, det som jeg har sagt, han er professor i merkevarebygging. Det er også et yrke. Altså, han skal ta for seg erfaringene fra Hans Nielsen Hauge om hva slags relevans de har nå. Vær så god. Ja, jeg skal ta dere med inn i et forskningsprosjekt som er fremdeles pågående, som begynte for 7-8 år siden, og som har som fokus små entreprenørskapsvirksomheter i slumområdet rundt Nairobi. Og det er de to karene her, for å gi dere litt bakgrunn, som jeg samarbeider med der nede. Innsteget har vært gjennom NORACTA, som er en liten bistandsorganisasjon som ledes da av Øystein Garcia de Presno, som vi ser til høyre. En gammel god venn fra min tid i laget. Jeg traff han i Oslo, på Karl Johan, for noen år siden. Og da fortalte han om dette her, at nå har han satt i gang et arbeid i slumområdet rundt Nairobi, og noe av det navige arbeidet, det var historien om Hans Nielsen Hauge. Og vi satt oss ned der på en kafé, og han fortalte om dette her. Og i kort fortalt så dreide det seg om at han brukte sine kontakter ut i slumområdet blant de fattigste fattige. Og det han jakta på, det var folk med forretningstalent, med drive, men uten ressurser og kunnskap, som han da samlet i grupper, ga de grunnleggende kunnskap og forståelse om hva det vil si å drive businessvirksomhet. Øystein er jo økonom av utdanning. I tillegg så ble de da med på en reise, en type utdanning som handlet om karakterutvikling. Fordi han hadde klokketro på, som Hauge hadde det, at kunnskap, det var en ting, men det andre er jo dette her med etikken, med plikten, og med dannelsen, og det at arbeidet, det skal du ha et helhetsperspektiv på. Det er noe du gjør, ikke i egen regi, men på vegne av han som har gitt talentene og mulighetene. Dette fortalte han om, og han fortalte også at han var usikker på effektene av arbeidet. Han syntes han så mange gode resultater, men det var også vanskelig å forstå hvordan de tenkte, for det var en annen kultur.
Og som det ble sagt, jeg jobber med merkevare, men jeg jobber også med entreprenørskapspsykologi. Så dette her var jo et kjempespennende tema, og jeg ble med ned dit, og har fått en del midler fra mine arbeidsgivere og fra forskningsrådet, og har da sett, prøvd å forstå hvordan disse entreprenørene tenker. Og da kommer dette med tro og religiøse holdninger tungt inn i bildet. Hvordan jobber de? Jo, altså historien om Hans Nielsen Hauge har et utrolig motivasjonspotensial der nede i slumområdet. For det var jo fattige bondesønnen som ikke bare ble den store predikanten og profeten, men han var jo også en svært vellykka entreprenør og businessmann. Kanskje den største seriegründeren vi har hatt i Norge. I løpet av, bare for å gi et eksempel, 1804, så var han hovedarkitekten bak 36 nye foretak på ett år, så at han i førersetet. Så det norske historien savner eksempler som kom opp mot Hauge. Så denne historien da, om Hauge, som også var motivert veldig sterkt av troa si, det er noe man kan relatere seg til i slumområdet. For dette er folk som har en tro veldig sterkt. Noen av de første empiriske undersøkelsene vi gjorde i slumområdet, så brukte vi en sånn standardskala for å måle religiøsitet, som er utviklet i Vesten for amerikanske forhold. Da stiller man spørsmål av typen: i hvilken grad regner du med en høyere makt i hverdagen? I hvilken grad har du en personlig tro? Den typen spørsmål. Og så har man en skala, da, for eksempel fra 0 til 10. Og vi spurte 700 mennesker, og vi fikk ingen variasjon. Det var 10 hele veien. Det var kanskje 1 eller 2 som svarte noe annet. Så da har vi litt av konteksten. Sånn ser det altså ut i disse slumområdene. Det er tøffe forhold, og det er mye nød, mye rusmisbruk, alkoholisme. Dette er et vanlig syn midt på høylyse dagen. Samtidig så er det et yrende næringsliv der. Det koker og syder av ulike typer virksomhet, tjenester og produkter av alle slag. Og en del av disse her da er med i opplegget til Norakta. Men hvordan tenker disse entreprenørene? Noen av de gjør det veldig bra. Får mikrolån. Så mikrolån handler jo da om at du får et lite lån i første omgang. Og hvis du klarer å betale tilbake, og dette går rimelig bra, så kan du få et større lån, så kan du bygge opp og utvikle virksomheten din. Noen gjør det veldig bra å bygge opp ganske store virksomheter, men et stort flertall dessverre havner i ulykker og får større gjeld, større problemer enn de hadde før. Og det er en stor debatt da i internasjonalt på mikrokredittforskning. Det er ikke det store gylne virkemidlet, det er et godt virkemiddel, men en må være nøye med hvem som får det og hvordan det følges opp. Men to ting altså vi har fokus på i dette prosjektet. Og det ene er å forstå hva er psykologien i entreprenørskapssuksessen. Hvordan tenker de, hvordan er det motivert, de som virkelig lykkes? Det andre er jo da forbruksatferden. Den er også viktig. For fra tid til annen så får de jo tak i penger, får seg en strøjobb. Og da er det jo viktig at en bruker de midlene på en fornuftig måte. At en ikke er på impuls, kjøper ting en ikke burde kjøpe. Det går jo mye med til alkohol, blant annet. Det at man støtter folk som har det enda verre ute i slummen, det er man faktisk veldig avhengig av, for det er dårlige sikkerhetsnett. Så det vi ønsker oss, det er jo folk som planlegger det med de midlene de har, at det er lite impulskjøp, og at man deler. Derfor har vi også sett på det, og hvordan ulike psykologiske variabler påvirker den typen forbruksatferd. Og det da, i den sammenheng har vi da målt flere ting. Det vi skal fokusere på her, det er tre religiøse orienteringer, hvorav da den ene har en klar forankring inn mot, ja, vi kan snakke om både Hauge og Luther, forvaltertanken. Vi kan også kalle det en plikt- og kallsorientering. Og dette her blir målt da gjennom ulike spørsmål. Vi ser noen eksempler her. Det handler om tanken da om at en har fått noen talenter som er gudgitt, og en har en plikt å forvalte de talentene til ære for Gud
og til det beste for nesten. Så har vi da ulike spørsmål som reflekterer dette her, og så lager vi et snitt av de spørsmålene til det vi kaller en indeks, og det er da det vi bruker i analysene våre. Men vi så ikke bare på denne typen måte å tenke på, som har en klar forankring da i Hauge og Luther. Men en annen måte å tenke på var minst like mye utbredt i disse områdene, og vi kaller det en spiritual investment orientation, eller en belønningsorientering, om du vil. Og det er tanken om at bruker du tid og krefter og penger på pastoren og på menigheten din, så vil det gå så bra med businessen. Da vil du bli belønnet. Og du har en stor retning som Paul Gifford har kalt winning Christianity. I Norge kaller vi det herlighetsteologi. Og ekstreme varianter av den ser du mye av i slummen, for dette er en quick fix. Hvis du bare bruker litt tid her i menigheten din nå, og gir penger til pastoren, som allerede er rik og som står her som et bevis på at det virker, så vil det gå så bra. Og dette brer om seg. Og jeg var på et par gudstjenester med pastorer som forfekta dette her. Og ja, det var de står ganske hardt på, for å si det sånn. Og så er det jo mye fatalisme. Altså det er tanken om at hvem som lykkes på alle områder i livet, også i business, dette er forutbestemt. Dette er også noe vi kunne måle. Så vi målte da alle disse tre måtene å tenke på, og i hvilken grad folk var preget av denne tenkningen. Og hva fant vi? Jo, vi fant at denne plikt- og kallsorienteringen, den hadde klar positiv effekt på det som på engelsk kalles entrepreneurial self-efficacy, og på norsk kan vi si entreprenøriell mestringstro, altså det at du som entreprenør har tro på at du har det som skal til for å lykkes. Og det er den viktigste variabelen som forklarer suksess i entreprenørskap. Det at du har en beinhard tro på at du har det som skal til for å lykkes. For da tåler du disse her tilbakeslagene som alle entreprenører får. Det var en sterk positiv effekt. Og det var også en sterk positiv effekt på return on sales, altså overskudd, av den måten å tenke på. Og dette er etter at vi har kontrollert for mange andre ting, som jeg kommer litt innom etterpå. Hva med denne belønningsorienteringen? Den har negativ effekt på de samme variablene. Så den typen tenkning, den tar oppmerksomhet bort fra virksomheten. Det kan jo være en god ting å bruke tid og penger på menighet og pastor, men hvis en tror at det er nok for at en skal lykkes med virksomheten, så går det skeisen, og det er det disse tallene indikerer. Så finner vi i første omgang ingen spesielle effekter av en fatalistisk tenkning. Så i neste omgang så vi da på dette med forbruk. Og her har vi omformulert spørsmålene litt, men det er essensen er det samme. Så den fatalistiske orienteringen, den handler da om at muligheter for forbruk, det er noe som er gitt deg av skjebnen. Det er noe som skjebnen byr deg. Mens dette her med spiritual investment orientation handler fremdeles da om at muligheter for forbruk, å ha romslig til å forbruke, det er belønning fra innsatsen din. Det at du er aktiv i kirka, og de er der, finnes jo overalt, små kirker, eller støtter pastoren. Mens stewardship orientation i denne sammenheng, det handler om at igjen, muligheter for å bruke, kjøpe ting, det er muligheter gitt av Gud. Og alle midler, det forvalter vi på vegne av han. Så hvordan virker disse tenkemåtene og orienteringene inn når det gjelder forbruk? Jo, vi finner at de som har en sånn plikt- og kallsorientering, forvaltningstankegang, de planlegger mer. Og de er flinkere å gi, og den måten vi har målt det på er å støtte og gi penger til folk utenfor familien. Å støtte folk innad i familien er en selvfølge, men det å gi til naboen, det sitter lenger inne. De som er preget av denne belønningstankegangen, de planlegger mindre,
De støtter naboen min i mindre grad, og de kjøper oftere på impuls. Og de som er preget av en fatalistisk tankegang, de kjøper jo mer på impuls. Det er ikke overraskende, for det er jo skjebnen som gir oss mulighetene der og da. Så jeg synes dette er interessant også i perspektiv av det vi nettopp hørte, som var på makronivå. Her ser vi noe av psykologien bak det, som kan ha vært med og produsert noen av de effektene som han snakket om. Og så må jeg bare ta med at i tillegg til det vi nå har sett på, så har vi hatt med en masse andre variabler som kan ha påvirkning. For eksempel utdanning, om de har fått noe business training, kjønn, overclaiming, det handler om man har en tendens til å overdrive og pynte på svar i undersøkelse. Hvor ofte de går til kirke. Network ties, det handler om man har et stort nettverk, personlig nettverk. Det vet vi betyr noe i entreprenørskapssammenheng. Og også andre variabler. Så når vi ser de effektene vi nå har snakket om, som handler om religiøse orienteringer, så er det da effekter som står igjen etter at vi har kontrollert for andre ting som litteraturen sier er viktig. Disse resultatene er da presentert på en del internasjonale konferanser og har fått masse respons. Det er moro. Det er riktig som det ble sagt innledningsvis at i vitenskapelig sammenheng så har det vært litt vanskelig å komme på banen med religion eller religiøse holdninger som variabel. Jeg opplever nå, og har opplevd de siste 5-6 årene, at det er endring på det. Og i den største konferansen, internasjonale konferansen innenfor ledelsesfag, Academy of Management Conference, som arrangeres årlig i USA, så er det nå en egen track som handler om religion, spiritualitet og management. Så nå er det å åpne seg nye muligheter på dette området. Tre spørsmål til slutt. Denne plikt- og kallsorienteringen, som antagelig ligger bak og har skapt mye av det flotte vi hørte om i stad, og som jeg ser der nede i slumområdet. Det er et viktig spørsmål. Er det på retur? Både i misjonsarbeidet, utviklingsarbeidet og her i landet. I så fall så vil noe gå tapt som har vært med å bygge viktige ting. Så er det jo et vanskelig spørsmål. Så kan eller bør vi påvirke eller endre sånne måter å tenke på? Jeg tror det er to grøfter å falle i. Det ene er jo på en måte påtvinge da, den ene eller andre tankemåten. Men like ille, eller like stor er faren for å holde unna denne innsikten. Ikke gjøre den tilgjengelig, ikke stimulere til refleksjon over den. Og det var nettopp det vi gjorde i slumområdet i Nairobi. Jeg fikk en invitasjon fra en pastor der som hadde sett resultatene. Og han samlet da mellom 200-300 pastorer fra Kibera-slummen. Og da presenterte jeg disse resultatene. Og der var det mange fra sånne Winning Christianity churches. Og det ble skikkelig styr og leven når vi presenterte dette her. Men jeg vil si et konstruktivt leven. Det skapte refleksjon fordi mange av disse holdningene har ikke en veldig tydelig kobling til etablerte dogmer. Så det er i spill, det er mulig å diskutere, det er en god ting. Så har jeg også blitt utfordret når jeg har presentert dette her på Norges Handelshøyskole, blant kolleger der. De synes det er interessant, men da kom også spørsmålet opp. Dette med kall og plikt, denne måten å tenke på, kan den også ha relevans utenfor en religiøs kontekst? Spennende spørsmål, synes jeg. Og det er verdt å ta med. Kanskje kan en forfølgelse av det spørsmålet og svaret på det spørsmålet bidra til å aktualisere arven etter både Hauge og Luther inn i nye segmenter av befolkningen som utgangspunktet er fremmed for dette. Det synes jeg er spennende. Så jeg satte da noen masterstudenter i gang med en oppgave hvor vi gikk ut og snakket med forretningsfolk om kallsbegrepet. Det var spennende. Det viste seg da at det var en rekke av de som snakket om at de opplevde et kall, at arbeidet var et kall, selv om de ikke hadde en religiøs eller kristen forankring på det. Et par av variantene, for å gjøre det helt kort. En hadde for eksempel sett nøden. Han hadde vært i Calcutta
Og han hadde sett ting der som han opplevde kalte på han til å gjøre noe med det. Og det førte til at deler av virksomheten hans ble brukt til å finansiere da, arbeid i Calcutta. Så der var det altså opplevelsen av nøden som på en måte kalte han. Andre har opplevd i arbeidet sitt at enkelte arbeidsoppgaver sammenfaller så sterkt med grunnleggende verdier, og det har vært en opplevelse som gjorde at de i etterkant sier at dette er for meg, dette er et kall. Det foreløpige funn fra noen masterstudenter som forteller meg at dette siste spørsmålet, det skal vi ikke gi oss med. Det kan vi ta videre. Da vil vi kunne se at denne eksportvaren, den kan få relevans for nye grupper. Takk for oppmerksomheten. Mange takk. Det er interessant å høre at, at Hans Nielsen Hauge kan ha en posisjon utenfor vår egen kultur i andre land. Og det er også interessant å høre hvordan denne genansen overfor religion som vi har tillagt oss, at den er kanskje et protestantisk trekk. Det har utviklet seg til å bli et protestantisk trekk. Og det er behov for merkevarebygging, vil jeg si, i forhold til dette. Det er også med og plikt og kall, det er også noe som vel fortjener å komme på agendaen igjen. Det er noe begrep som liksom har veldig mye falt ut av vår kultur. Som hvis det er slik at sjenansen for religion minker, så er det også mulighet for at den sjenansen overfor plikt og kall minker. For det er et karaktertrekk som er veldig vanskelig å leve uten når vi ser på resultatene av det. Men vi skal også nå gå videre med også en vurdering av dette med reformasjonen. Er det en vellykket eksportvare? Det er det nå sett spørsmålstegn ved. Det har alltid vært sett spørsmålstegn ved. Det må stille spørsmålstegn ved dette. Men i dette tilfellet så er det... Hæ? Skal du først? Oh, ja, beklager, nå har jeg kommet litt feil ut her. Men så, i så fall så er det sånn at vi har... At det er det videreføring av den tanken med at Hans Nielsen Hauge som eksempel den blir også praktisert i en av disse, det som står bak den der den her sesjonen med feiringen av Lutherjubileet. Det er Himmelpartner som er blant annet aktive i Nepal og som har som jeg er da oppvoksen i et indre misjonsmiljø der også misjonen var fremme, og jeg har da lest en del om den virksomheten opp gjennom årene. Nå skal vi få et nærmere innblikk i det, fra en henne som er ansvarlig for styringen. Det er Heidi Vestberg Stiel. Vær så god. Ja, hei. Jeg er den eneste kvinnen på podiet, og det tror jeg Hans Nielsen Hauge ville ha satt pris på, og det er jeg glad for. Det tar litt mange år å få det der på plass, men vi er bra at vi klarer å representere. Jeg skal ikke problematisere det med eksportvare egentlig. Jeg skal rett og slett prøve å si hva den eksportvaren vi faktisk har presentert. Og det er jo moro å høre nå at den eksportvaren kan vi bare bli mer og mer stolte av. Og så vet vi jo at vi har, som det er blitt sagt flere ganger, vi har et fotavtrykk som vi også må vite at det har ikke vært bare positivt. For synd preger også misjon.
Og det tenker jeg en vesentlig del. Jeg skal bruke Nepal som eksempel, men jeg har lyst litt sånn på vegne av Samarbeid, Menighet og Misjon å si at dette her er ikke bare Himalpartner som har jobbet sånn. Alle misjonsorganisasjonene har etter hvert nå, og norske misjonsorganisasjoner har denne type måte, og jo preget av reformasjonen og preget av Hauge. Og jeg tror det som jeg kanskje, når jeg satt og reflekterte over det, så tenker jeg at det som er det spesielle, det at Gud elsker mennesket likt. Vi er alle like. Og det er ingen av oss som får det helt til, og det er det som preger misjonærene som reiser ut mer og mer. Det, og det er en annen ting som har slått meg, det er jo at utfordringen for misjonærene som kommer hjem er at de ender opp med å skulle fortelle misjonsvennene om det de har fått til. Til alle misjonsvennene, så skal alle da få høre hvor mange som nå er frelst. Og så har misjonærene gått til den grøften at de har vært litt for imøtekommende. For det er jo tross alt her pengene kommer fra. Fordi i praksis, når man kommer ut, så har nok også der hvor man har vært kritisk, så har det ikke vært sånn at arbeidet ute, og jeg har noen gode eksempler fra egen organisasjon på akkurat det, arbeidet ute har ikke vært noe pådyttende. Det har vært vennene våre som vi har kjent og hatt nær til, og så, sånn som denne damen, buddhisten Fulmaya, som en entreprenør fra Nepal. Og hun en nær venn av oss, og det betyr at om hun troende kristen eller ikke, det vil ikke misjonærene ha med seg annet enn at de ber til Gud om at hun må ha det godt. Og det en respekt for på naboene våre. Eksportvaren. Jeg har valgt å ta de ordene. Ordet, troen og nåden. Og se på hva det vi har gjort. Og som Woodbury var inne om, og jeg skal ikke ta utdype det, for det har ikke jeg evne til. Utdanning, oversettelse, trykking og mobilisering. Det har også vært ting som har preget misjonen i Nepal. Den neste troen. Det som har vært spesielt i Nepal at myndighetene satte grenser. De var veldig opptatt av at når de lot, det var et lukket land, Nepal, når de lot misjonærene komme inn, så var det en veldig klar forutsetning, og det var ingen konverterende virksomhet. Og dermed så måtte misjonærene stole på at troen alene var nok. Det holdt. Og det betydde også at vi måtte samarbeide, for det var en annen krav fra myndighetene. De ville ikke samarbeide med en og en organisasjon, eller med mange organisasjoner, de ville ha en samlet. Så da måtte forskjellige kirkesamfunn fra rundt omkring i verden, de måtte gå sammen. Og dere kan tenke dere hva slags type ting som skjedde i den settingen der gjennom årene. Men det betydde jo at man var sammen og så hele tiden hva var det viktigste. Det vesentlige var Jesus. Jesus som veien til frelse, og det var det som var ikke alle de andre teologiske spørsmålene som vi diskuterer. Så altså eksporterte ikke vi den lutherske tro. Det var ikke en del av det som var Himmelpartners strategi og tenkning. Vi drev ikke med kirkeplanting. Derfor så fikk du en kirke som kom ut fra venneevangelisering, som kom ut fra nepalske kristne fra Nord-India, som kom opp, det å forsøke å vise neste kjærlighet i praksis, og så fikk du en helt stedegen kirke i Nepal, som har sin egen måte. For det vi måtte stole på var at den hellige ånd fikk gjøre en virke når vi var de som gjorde det som vi skulle gjøre, elske Herren vår Gud av hele vårt hjerte, og elske vår neste som oss selv, og de to var like viktige. Og hele Tibet-misjonen er jo sånn troen alene. Jeg er ikke noen teolog, og de før meg har ikke vært teolog, og vi har ganske få teologer i organisasjonen. Så det er legmann og kalle og ånden som har måttet styre oss. Nåden kanskje den aller, aller viktigste eksportvaren vi har. Det er det ene ordet. Det er ett ord som skiller kristendommen fra andre religioner, og det er nåden. Det at vi, uansett hva vi gjør, får lov til å tro at vi blir elsket. Vi trenger ikke å hige etter at våre guder, Gud, skal elske oss. Han elsker oss uansett. Ingen er utenfor. Du ser en sånn dame på siden her, som sitter og står og ser på disse som føler seg litt utenfor, ser for meg.
Og respekt er et av våre verdier, og det er respekt som jeg liker å se igjen. Se om at og om at. Kommer du som misjonær til disse landene, så har du en forforståelse med deg. Ting er rare. Folk er annerledes. Og så til slutt så ser du at hvis Gud mener at alle er like, så må jeg se en gang til og en gang til, og plutselig så finner du ut at de menneskene som er der har jo sine egne talenter. Det er jo ikke sånn at jeg kommer med svarene. Om det så er på sekulære ting, om det er kirke, om det er business, som vi også har vært med på. Og det var det en hindu, Astrid Dalhaug Nordheim, hun var i Nepal i 2010, og da var det nettopp det hun skrev, som var en stor artikkel om i vårt land, nettopp at hindupresten som forteller at det var det som var spesielt. Han konverterte ikke. Men det spesielle med de kristne misjonærene var nettopp at de behandlet alle likt, og dette i et kastesamfunn. Hvordan? Jeg er veldig glad i misjon gjennom ord, handling og nærvær. Odd Hoftun er det bildet av her. Odd Hoftun var inspirert av Hauge, uten tvil. Han var en filosofisk type, har jeg skrevet. Jeg er ikke helt sikker på om han ville være med på den, men en veldig tydelig og en tenker. Og han var leder i sin tid for studentesamfunnet i Trondheim. Og for de som er litt interessert, så er den boka der virkelig verdt å lese i lyset av det vi nå snakker om. Han hadde venner som etter hvert ble direktør i Kværner, eller leder på, altså rektor på NTU og leder for Kirkerådet. Han var fascinert av Hauge og som hadde bygget vannkraft i Ål, og etter hvert var han også selv, Odd Hoftun selv, jobbet han på Tafjord Kraft og fikk med seg alle disse Hauge-verdiene. Nøkternhet, kalls- og pliktetikk som vi var innom, gründerskap. Og disse tok han med seg ut, og da levde han og levde misjonærene både i Himalpartner, men også det som heter United Mission to Nepal, av disse forskjellige organisasjonene. De levde i skjæringspunktet bevisst hele tiden, mellom ånd og hånd, ord og handling. Hvor da til slutt så var det troen, nærværet, altså troen på at den hellige ånd fikk virke der vi gikk. Apropos den mystifiseringen som vi snakket om tidligere i dag. Handling også som da, for da ble det jo klart det var en diskusjon, og sånn er det vel i alle organisasjoner, den der diskusjonen mellom ingeniørene som var kanskje mer handlingsorientert, lærerne som var mer ordorientert, og i andre organisasjoner så er det lærerne som kanskje er mer handlingsorientert og prestene som er mer ordorientert. Den diskusjonen hadde vi gående hele tiden i organisasjonen. Nå ser jeg at jeg får da håper jeg, for det, altså, på handling så er det både den diakonale handlingen som vi er vant til å snakke om, sånn som vi tenker handling, det vil si den handlingen som går på utdanning og helse, men så er det en annen handling, nettopp vannkraftutbygging. Det at i kjølvannet av dette kommer all denne her utbyggingen av yrkesskoler, mekaniske verksted, vannkraftverk, etc., som kom som ringvirkning og mobiliseringer. Og utover det så har du 150 forskjellige selskap som er bygget opp i kjølvannet av den jobben som Odd Hoftun gjorde. Norad har en rapport som heter Tracking Impact-rapporten, som viser at det arbeidet som ble gjort i Nepal har den største ringvirkningseffekten av alt, og det så jeg satt på bakerste benk, ante ingenting, og hørte Himalpartner, det er mange av dere som ikke vet at det er Tibet-misjon, men Himalpartner ble nevnt av Norads direktør, uten at noen andre av de større organisasjonene var nevnt. Jeg skal ta veldig kjapt igjennom her. Det som er poenget er at disse haugene, de finnes i andre land som mangler var innom. Det er de som må få lov til å bygge opp sitt eget land. Her har du masse gode eksempler. Jeg kunne fortalt lange historier om hver enkelt en av de. De hadde jeg ikke planlagt i utgangspunktet heller. Men Fulmaya er en sånn fantastisk dame som har bygget opp sitt eget samfunn, nettopp utifra en sånn tro på seg selv, utifra at hun er blitt bygget opp av misjonærer rundt henne. For fremtiden, hva er fremtiden i dette? For jeg tror at
misjon fra Vesten til resten, er det noen som sier. Og så sier vi at i dag så snakker vi ikke om misjon fra Vesten til resten, vi snakker fra misjon fra alle til alle. Og jeg tenker at hvis vi bytter ut misjon og setter bistand, så er vi faktisk litt der også. Vi har en tendens til å tro at vi har svarene her hos oss. Og entreprenører er nettopp de som er endringsagenter i sine lokale samfunn, de som kan forandre. Og hvis vi da klarer å finne noen modeller hvor vi er med på å jobbe inn etikk og jobber inn i samtale med våre partnere ute, så tror jeg at vi trenger en skifte av denne her hjelpende ånden fra Vesten. Og den er en utfordring til oss alle sammen, for der vi igjen så utfordrer jeg dere. Ikke vær misjonsvenner som var de som en gang var. La oss få snakke sant om at dette her er folk som selv klarer sin egen samfunn. Til slutt så har jeg bare lyst til å si disse nydelige, at det er mitt absolutt favorittbilde. Se på disse her. Der har vi hun der lille jenta, hun peker til Gud. Så har du hun her, søstra henne, som står og holder henne oppe. Det er plikten, vet du. Så du kaller på hun lille jenta. Og så har du den din, han der, han her lille Moglin, som jobber og kjemper og skal stå opp for øvrigheten og kritisere og skal være sivilt samfunn. Så er det han som holder ham litt tilbake, men man passer litt på. Og så har du den lille entreprenøren i hjørnet. Og fellesskapet er det som til slutt bringer dem sammen. Hjertelig. Takk. Det myndige lekfolket, det var et begrep som jeg lærte å kjenne min barndom, og det synes jeg det var stas. Og myndiggjering er vel noe av det som det går på med det som vi nå har presentert for. At det er myndiggjering av mennesket, eller la mennesket bli myndiggjorte til å ta ansvar for seg selv. Og den der både i Martin Luthers ånd og i Hauges ånd går utifra. Og det er noe av det som vi også kommer til å dvele ved litt lenger, tenker jeg. Altså når Kjell Nordstokke nå skal ta ordet, så er det noe av det som han også har vært opptatt av. Han er da professor emeritus i diakoni, blant annet. Og dette er jo et felt som kommer veldig tett inn under misjonskallet, og også med hvordan en har utviklet dette kallet, og den plikten og den etikken som følger med dette. Vær så god. Spørsmålet er altså om reformasjonen har vært eller er en vellykket eksportvare. Jeg må innrømme at ordet vare ikke passer så helt godt i en sånn teologisk sammenheng i alle fall. Og det får meg til å tenke på denne bildet av Hårek han Harbaldene, som fikk besøk av Ansgar. Og han satt ved bordet sitt, og så kom Ansgar inn, og dette foregikk jo på nynorsk. Og Ansgar ble spurt hva han skulle, og jeg sa, jeg bring kristendommen. Og da sa Hårek den Harbade, ja, legg han der på bordet. Reformasjonen, og det er reformasjonen vi egentlig markerer i mindre grad Luther, er ikke en slik vare som vi kan legge på et bord og eksportere. Og når vi her snakker om reformasjon, så snakker vi vel om tre ulike ting som er nøye knyttet sammen. Vi snakker om en historisk bevegelse som skapte endringer i vårt land og i mange andre land, og også rundt om i andre deler av verden, både når det gjelder det sosiale, det religiøse, det kulturelle, og det økonomiske og det politiske, og det har vi fått dokumentert i kveld. Og samtidig, så når vi bruker ordet reformasjon, så snakker vi om et kirkelig program. Et program som har som mål å gjenoppdage tradisjoner som er blitt kommet noe i skyggen, og å fornye kirken i samsvar med de utfordringene som kirken står overfor i dag.
Og i slik sett så er reformasjonen mer enn en historisk tilbakeblikk på Luther og det han gjorde, men det er også et spørsmål til kirken i dag. Hva innebærer det å være en del av reformasjonen? Det lutherske verdensforbund, som altså er en forsamling av 145 lutherske kirker i hele verden, og mange av disse kirkenes de største er i dag i Afrika og ikke i vår del av verden, som vi kanskje skulle tro. Når de skal markere reformasjonsjubileet, så legger de nettopp vekt på dette, som da ble formulert på latin, Ecclesia semper reformanda. Man skal altså alltid være i reformasjon som en stadig bevegelse. Og når disse, altså den lutherske fellesskapet, det verdensvide, gjør det, så har de som hovedoverskrift «Liberated by God's grace». Vi har altså sett fri ved Guds nåde. Og de spør, hva betyr det i forhold til mennesker som opplever ufrihet i vår tid? Og så har de tre undertitler. Den ene er «Salvation not for sale», altså frelsen som Gud i sin nåde har latt oss få møte Jesus Kristus, den kan på aldri gjøres om til en salgsvare, men den er gitt oss fri av nåde. Og på samme måte er det andre temaet, human beings not for sale. Mennesket kan heller ikke være en salgsvare, men det er reist opp til noe stort og sterkt, fordi mennesket er skapt i Guds bilde. Hva betyr det i en tid hvor mennesker gjøres til konsumenter, eller reduseres til å være konsumenter, eller også gjøres til varer innenfor mennesketrafikering. Og for det tredje, creation not for sale, i en tid som skaperverket er truet av klimaendringer og så videre. Hva betyr det da å være en kirke i reformasjon? Salvation not for sale, human being not for sale, og creation not for sale. Og slik sett så kan altså ikke dette være en eksportvare, men det er en utfordring til oss alle, og hvor det er en sterk tradisjon som har vært med å forme vår måte å være kirke og forstå tjeneste i. I et teologisk perspektiv så er altså protestantismen ikke en eksportvare. Og det er en fortelling om Luther, og den håper jeg er sann, Oddvar, at han satt i hagen hos Melanchthon og drakk øl. Og så sa han at Guds rike, det kommer mens vi drikker her øl. Den håper jeg er historisk riktig. Ikke for ølets skyld, men for dette at det er altså slik med Guds rike at det er ikke vår eksportsevne som gjør at det kommer, men det er også et uttrykk for Guds nåde og fordi Gud vil. Og i den forstand så kan vi altså ha tillit. Men i et historisk, i et sosiologisk perspektiv, så er det selvfølgelig all grunn til å undersøke de frykter som reformasjonen har båret og brakt, også til vår del av verden, men også til andre deler av landet. Men når vi da sier utvikling, så må vi jo umiddelbart spørre oss, hva slags utvikling? Hva er god samfunnsutvikling? Mener vi sivilisering i Vesterlands forstand, eller modernisering i vår forstand? Hvem er det som er de som kan bedømme utviklingen av et godt samfunn? Er det utviklingen av vår kapitalistiske modell som er den gode frukt av reformasjonen brakt til andre deler av verden? Er det en livsstil som er individualistisk og som ikke lenger tenker relasjonene og medansvaret for hverandre? Er det det? Eller er det også en livsstil som ødelegger naturen? Hvem er dommerne som avgjør hva en god utvikling er? Og likevel, med disse noe kritiske perspektivene, så må det likevel sies, og det er godt dokumentert, at det er viktige prosesser som er satt i gang, som har betydd at mange mennesker har fått det bedre. Og i den lutherske tradisjonen, slik som jeg ser det, og som reformasjonen er en bærer av, så er det i hvert fall to grunnleggende holdepunkt for å si hva er kraften i denne endringspotensialet, i denne endringskraften. Det er to, slik som jeg ser det. Det ene er forståelsen av mennesket. Menneskeverdet, mennesket skapt i Guds bilde, mennesket som er et subjekt fordi det er, og ikke fordi det konsumerer, eller at det gjør, eller det kan vise til resultater. Det er helt grunnleggende. Og jeg tror at også i misjonen, så var dette helt grunnleggende, at det menneske man møtte, det visste man var et medmenneske, fordi vi begge
når vi stilles ansikt til ansikt, så er vi begge skapt i Guds bilde. Og så var det noen av misjonærene som strevde med rasisme og alt mulig, slik som vi alle gjør. Men det er en grunnleggende kraft til fornyelse av samfunn, hvor det måtte være. Og det andre som er knyttet til dette, det er, som det ble sagt, det er kallet. Og det er to sider av samme sak. Fordi hvis man altså er skapt i Guds bilde, så er man altså skapt til å gå i den gjerning som Kristus har gått i. Vi er i Kristus, og det er vår oppdrag å virkeliggjøre det gode. Og i den lutherske tradisjonen så er altså tanken ikke at det er innenfor det sakrale rom at det gode skal virkeliggjøres. Men det skal virkeliggjøres i det åpne, i det skapte liv. Der hvor mennesket har sitt arbeidsplass, sin familie osv. Og der skal det fremstå som ikke som noe godt for de kristne bare, men som på engelsk «the common good» for alle sammen. Og derfor så ble altså undervisning og skolegang og helsearbeid og alt dette viktige virkemidler for å fremme «the common good». Og der tror jeg at protestantismen har vært veldig tydelig ved at man skulle ikke skjelne mellom våre egne og de andre. Og så falt man for fristelse til å gjøre det noen ganger likevel. Men i prinsippet så skulle man ikke det. Og derfor så tror jeg at der ligger der en vektig kime til sivilsamfunn, til demokrati og til bærekraftige samfunn. Og når alt det er sagt, så er det altså også i misjonen og i norsk misjon en tvetydighet. En tvetydighet i den forstand at man både kunne spille på lag med kolonimakter som man gjorde noen steder, men man kunne også stå imot koloniseringspresset, for eksempel på Madagaskar, hvor de norske misjonærene insisterte på at skolegangen skulle skje på gassisk, og at jenter og gutter skulle få den samme utdanningen. Og det har vært en helt klar avgjørende faktor, tror jeg, på Madagaskar, for at Madagaskar som nasjon har stått fram. Og så har de ikke klart å motvirke korrupsjon på Madagaskar, hverken i kirke eller i samfunn. Så enda er det en del å stri med. Jeg må fortelle, i 2006 så var det et stort jubileum om misjonen til Trankebar, som startet i 1703, og den startet i København. For det var den såkalte Halle-misjonen, startet med tysk misjon gjennom den dansk-norske kirke og så videre og så videre. Og det var veldig interessant at da Universitetet i København sammen med universiteter i India skulle feire dette og hadde forskningsprosjekter, hva var effekten? Så var de danske forskerne i utgangspunktet skeptisk, for de var redde, nå ville vi avdekke alle skadevirkningene av misjonærene. Mens de indiske forskerne, de påviste nettopp det motsatte. At misjonærene hadde startet skoler for de kasteløse, ja, sågar for de kasteløse kvinnene. Så de var, og de var ikke kristne, men de var akademikere, som nettopp kunne påvise denne utrolige påvirkningen som da protestantisk misjon hadde hatt allerede fra begynnelsen av 1700-tallet. Fortsatt er det slik i Afrika at kanskje et sted mellom 40-50% av alle helsetjenester i Afrika sør for Sahara drives i regi av misjon eller tros eller kirke. Så vi kunne bare tenke, hvis dette kristne helsearbeidet skulle falle bort, så kan man tenke hvilken katastrofe det ville være for helsetjenesten i den delen av verden. Og så er det da, og der er min konklusjon, det er fortsatt slik at det er en tvetydighet i alt dette. Noen ganger så ble vekten så mye lagt på barmhjertighet at det førte til stakkarliggjøring og umyndiggjøring av de som har møtt det. Men vi ser også tegn på rettferdighet og fremme rettighetene. Vi ser misjonærer, for eksempel i Kamerun, som var helt grunnleggende i kampen mot slaveriet i Kamerun. Så det er den tvetydigheten. Den første misjonæren som ble sendt til Afrika, vet dere hva han heter? Noen som vet det? Han kom fra Bergen. Og han heter Knudsen.
Og han ble ikke utdannet i Norge, for det var ingen misjonsutdanning den gangen, så han måtte til Tyskland og ble utdannet i Tyskland i de Rheinische Mission. Og han var med da NMS ble startet i 1842, men han var liksom ikke det gode selskapet, for han var litt for herrenhuttisk. Men han ble sendt av alle steder til det som i dag er Namibia, tidlig på 1840-tallet. Og så, nå har jeg akkurat lest biografien om han, som er skrevet av Emil Birkeli, og jeg ser at akkurat her finner vi akkurat den samme tvetydigheten. Han kunne altså ikke unnslå seg for å piske de innfødte som ikke hadde oppført seg ordentlig, og mente vel de egentlig var noen store barn som det ikke var helt å stole på. Og samtidig så offret han liv og helse for at også kirken skulle vokse fram, og at evangeliet skulle slå rot hos disse medmenneskene i den delen av verden. Han endte opp ved å bli tatt av et ras da han reiste rundt inn i Sogn, tror jeg det var. Og det er han, antagelig, som Henrik Ibsen har i tankene når han skriver drama om Brann. Så det er mange tråder som knytter sammen. Og utfordringen, den forblir til kirkene i vår del av verden og i andre deler av verden det samme: å være en semper reformanda og leve reformasjonen på en slik måte at vi sørger for at frelsen forkynnes slik at den er av nåde og ikke som en salgsartikkel, at mennesker får være hele og fulle mennesker ved Guds nåde og ikke reduseres til redskaper for prosjekter, hva det måtte være, enten ideologisk eller andre, og at skaperverket er det rom som Gud har gitt oss å leve våre liv i. Takk for meg. Ja, nå åpner vi for innlegg og spørsmål. Hvis det er noen som har bruk for å ta ordet, kan du sørge for at det blir brakt rundt til en mikrofon? Dersom det er noen som har noe de har lyst til å komme frem med, så er anledningen her nå. Vær så god. Det virker som om folk er fornøyd med det de har fått høre hittil. Da står det bare etter meg og takker for meg og takker for oppmøtet. Jeg håper at dere har hatt utbytte av dette. Takk. Jeg skal bare si et lite ord til sist. Takk for alle dere som har vært med på disse festdagene. Og så må jeg si at vi gir oss ikke helt med Luther, eller Luther øre, for faktisk neste onsdag 15. mars, da er det Luther øre her klokken 19, og biskop Halvor tar imot Gunnar Danbolt, som vil gi sitt syn på Luther og kunsten. Så vi må holde saken varm. Men takk til alle dere som har bidratt i dag, og spesielt takk til samarbeidet med Himmelpartner og Universitetet i Bergen og NLA. Mange takk.